Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Velkommen til gudstjeneste i Kjøllefjord kirke. I ulike tider så har folk søkt sammen i denne vakre kirken i glede og sorg, i sol og uvær. Og i dag så kjenner sikkert flere på at vi igjen skulle hatt den samme muligheten. For det er slik vi er som mennesker. Vi trenger hverandres nærhet og våre sosiale sammenhenger, enten det er på fritiden, på skoler og på arbeidsplasser, eller også i kirken som i dag. Men i stedet så må vi være fysisk atskilt og holde oss på ulike kanter i hus og hjem. Egentlig mye mer enn vi tåler, og det er en absurd situasjon å være i. Men samtidig så står vi sammen, også nå, for å gjøre et felles løft for å hindre smitte, eller mer presist, for å hindre smitte i større tempo enn det vi greier å behandle. Og slik tar vi vare på hverandre i en uvirkelig tid, og jeg håper at vi også med denne gudstjenesten kan finne sammen til tross for skiller, i bønn og sang, og ikke minst gjennom Guds ord. I kirkens fastetid, som vi er inne i nå, så har vi alltid et særlig fokus på Jesus. Og denne fjerde søndagen i fastetiden, som også er kalt for midtfaste, den handler nettopp om å gå i hans fotspor i møte med våre medmennesker. Og nettopp vise den samme kjærligheten som Jesus viste. Det handler om å ha omsorg for hverandre. Før vi nå går videre, så skal vi vende oss til Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se nåde til meg, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner lysten til det onde i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Kyrie eleison, Gud Fader, miskunne deg. Krist eleison, Herre Krist, miskunne deg. Kyrie eleison. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som har Guds velbehag. Vi lover deg, vi priser deg, vi tilber deg, vi opphøyer deg. Barmhjertige Gud, du som har elsket oss så høyt at du sendte din sønn til soning for våre synder. Vi ber deg, lær oss å elske deg over alle ting og vår neste som oss selv, så vi viser vår kjærlighet i handling mot alle dem som du sender i vår vei, og som trenger vår hjelp og omsorg ved din sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. La oss bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelen som jorden skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet. For ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd,
skal derfor komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemes oppstandelse og det evige liv. Amen. Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seiler i skuta. Kan hende du seiler tilfeldig som gjest. Kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et bånd som fast. Der er frakten i kjørelast. Det nok at du står der og glem. En trofast gammel venn. Har du fyr? Har du lykte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. En lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men så tar deg hjem. Vår Herre han sa det da jorda ble til, la det bli lys og det ble det. Så satte han sol og måne og stjerne opp, sånn at vi kunne se det. Men de som han glemte i skapningens skryt, og alle dem som dømt til å fly, på havet i vær og vind, nå skal det og mørket satt inn. Har du fyr? Har du løpt langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. En lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Et landemerke for håp og drøm. Helst skulle vi la det bemanne. Der skarren flyg og der seien svøm. Ute på kanten av landet. Et hus i havet som stormer. Som gjør en seiler så glad, så glad. Han roper så skjønt skvett. Han vil bli sønt. Har du løpt langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. En lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Som prekentekst så skal vi høre fra Johannes evangeliet, og der står det slik fortalt i det sjette kapitlet. Senere dro Jesus over til den andre siden av Galileasjøen, som også kalles Tiberiasjøen. En stor folkemengde fulgte etter ham, for de så de tegn han gjorde ved å helbrede de syke. Jesus gikk opp på fjellet, og der satte han seg ned sammen med sine disipler. Påsken, jødenes høytid, var nær. Da Jesus så opp og la merke til at en stor folkemengde kom til ham, sa han til Philip, «Hvor skal vi kjøpe brød, så alle disse kan få noe å spise?» Dette sa han for å prøve ham, for han visste selv hva han ville gjøre. Philip svarte,
Brød for 200 denar er ikke nok til at hver av dem kan få et lite stykke. En annen av disiplene, Andreas, bror til Simon Peter, sa da til ham, «Det er en liten gutt her, som har 5 byggbrød og 2 fisker, men hva er det til så mange?» Da sa Jesus, «La folket sette seg ned.» Det var mye gress på stedet, og de satte seg ned. Tallet på mennene var omkring 5000. Da tok Jesus brødene, ba takkebønnen og delte ut til dem mens de satt der. Likeså av fiskene så mye de ville ha. Da de var blitt mette, sa han til disiplene, «Sank sammen de stykkene som er blitt til overs, slik at ingenting går til spille.» De gjorde det, og de fylte 12 kurver med stykker som var blitt igjen av de 5 byggbrødene, etter at alle hadde spist. Da folk så det tegnet som Jesus hadde gjort, sa de, «Dette er profeten som skal komme til verden.» Jesus forsto at de ville komme og føre ham bort med makt for å gjøre ham til konge. Derfor gikk han fra dem, opp i fjellet, han alene. Slik lyder Herrens ord. Amen. Som misjonær på Madagaskar gjennom flere år, så blir man stort sett vant til det meste. Noen ganger litt for vant. Men i hovedstaden så jeg en gang et syn som jeg aldri skal glemme. For i en av byens utallige små gater så sto det 2 åpne konteinere som begge var stappfulle av søppel av avfall. Og når jeg sier søppel, så er det ikke papir, plastikkposer eller blikkbokser det jeg snakker om, men ting som eventuelt kunne komme til nytte og selges på torget, men alle restene av søppel som nesten var blitt til jord. Konteinerne var rett og slett fulle av illuktende, råttnet søppel som dampet i solvarmen. Og så det bildet som for alltid sitter på netthinnen. Forbøyd over den ene sto en skitten og fillete mann og gravde dypt i avfallet. I den andre så sto en tynn, pistrete hund og gravde like iherdig. Begge 2 lette like ivrige søppelet i hver sin konteiner for å se om det kunne være noe der som de kunne livnære seg på. Men i en søppelkonteiner på Madagaskar så er det fint lite å leve av. Der er det stort sett som i ødemarken. I den bibelfortellingen som vi hørte nettopp, så møter vi Jesus nettopp i ødemarken. Der ute, der metter Jesus 5000 menn, foruten kvinner og barn, med 2 fisker og 5 brød. Mat til alle på uforklarlig vis. Det ble til og med 12 kurver til overs. Og nettopp dette miraklet, står det fortalt, det førte til at folk ville gjøre Jesus til konge. De som opplevde brødundret, de var utvilsomt mest begeistret for brød og fisken, for mirakel som gjorde det mulig å oppholde seg her ute i ødeland. For brødet som kunne gjort velsignelsen stor i en bosskonteiner på Madagaskar. Men Jesus, han utførte dette undret først og fremst for at de skulle tro på hans navn. Og dette presiserer Jesus nærmere i den samtalen som han fører med disiplene sine litt senere i kapittelet. Arbeid ikke for den maten som forgår, men for den mat som består og gir evig liv. For jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste. Men hva skal de så gjøre, alle som lever i ødemarken, i karrige områder som rammes av tørke? Skal de slutte å tenke på sitt daglige brød? På maten som betyr forskjellen mellom liv og død, og begi seg til å lese bøker. Arbeid ikke for den maten som forgår. Det er jammen lett nok å si for oss, som har alt vi trenger, og mer enn nok å leve av. Men for dem som hver kveld må gå til sengs med murrende mager,
så virker disse ordene helt meningsløse. I nettopp disse dager så opplever vi en helt spesiell tid i vårt land. Også vi er i nød. Koronaviruset det har skapt en helt uvirkelig situasjon som berører oss alle. Og mange er engstelige og redde. Og akkurat nå, mens jeg står her, så ligger en svært god venninne av vår familie på intensiven på et sykehus. Og det mens hennes gamle far og søsken kun får ha kontakt gjennom et vindusglass. Og hvor hjerteskjærende det må være, det kan vi bare tenke oss. Og jeg skal ikke male det ut. Sykdom og nød, det er et onde, uansett hvordan og hvem som rammes. Desidert øverst på dødelighetslisten i verden står sult. Mennesker som lider av mangel på det som vi kanskje inntil nå har tatt som en selvfølge. Men det er en nød som vi som verden kunne gjøre noe med. Over 1 milliard mennesker på jorden, de får ikke nok mat, det forteller FN. Og hvert sjette sekund dør et barn som følge av underernæring. Det er omtrent den tiden det tar for deg og meg å puste inn og ut en gang. En pust, et barn. Det er ikke alle som opplever hverdagen slik som Martin Luther uttrykte det i sin forklaring til den første trosartikkel. Gud er den som hver dag forsørger meg rikelig med det jeg trenger for å leve, og bevarer meg mot alt ondt. Gi oss i dag vårt daglige brød. Det er en hel verdens rop på det daglige brød. Og likevel så slutter det aldri å forundre meg. Jeg ble like overrasket hver gang jeg opplevde det når jeg var på Madagaskar. Det slutter ikke å forundre meg at det ofte er der, i den nødlidende del av verden, at kirkene ofte vokser mest. Og jeg husker spesielt der ute på en gudstjeneste under et stort stevne. Da hadde nettopp vært syklon, så det var hungersnød og meget vanskelig. Avlinger de var ødelagt, og mange måtte leve av røtter og det de fant ellers i skogen. Og så den teksten som det skulle prekes på dette stevnet, det var den om fuglene under himmelen, som hverken sår eller høster, men Gud gir dem føde likevel. Og er ikke vi mer verdt enn alle disse? Og så kom presten og gikk opp på det store podiet, han som skulle preke, og så begynte han med å si: I dag er det en gledens dag. I dag er det en gledens dag fordi Jesus er livets brød som gir oss håpet om evig liv. Det glemmer jeg aldri. Det er utrolig sterke ord å komme med i en fattig verden når man knapt har til maten. Fra tid til annen, og det har jeg opplevd selv også, så blir kristent misjonsarbeid gjerne anklaget for at de er mer opptatt av forkynnelse enn av å imøtekomme behovene til nødlidende mennesker. Og så har mange dannet seg et bilde av misjonærer som deler ut bibler før brød, eller som på en eller annen måte utnytter mennesker i deres nød. Da har jeg lyst til å føye til, og da har man kanskje ikke sett særlig mye av misjonsarbeid på nært hold, hvor man alltid søker å hjelpe mennesker på en helhetlig måte. Det har helt sikkert forekommet misbruk, men Bibel før brød, det har aldri vært noen god misjonsstrategi, og det kommer heller aldri til å bli det. Dessuten så er det ubibelsk. Om noen virkelig mener at forkynnelsen er viktigere enn å ta seg av dem som lider nød, da har man fullstendig misforstått Jesus og det vi opplever
Jesus gjøre og si i dagens tekst? Beretningen om brødunder viser til Guds helhetlige omsorg for våre liv, og det understreker hvor viktig også det daglige brød var for Jesus selv. Jesus tenkte alltid på hele mennesket, og derfor lærte han sine disipler å be: «Gi oss i dag det daglige brød.» Og derfor brukte han også det livsnødvendige brødet som et bilde på det som han med hele sitt liv har gitt oss alle, sin kjærlighet som vi også skal leve av. Sult og hunger, det er den største nød for alle mennesker som opplever det. Men det finnes også en annen nød som er like alvorlig, som skyldes mangel på vennskap, mangel på varme og nærhet, mangel på omsorg og kjærlighet. Ødemarken, den er noe som eksisterer ikke bare i geografien og der ute, men like mye i et menneske som tørker ut i sitt indre. På denne søndagen, på mandag og tirsdag, så skal Kirkens Nødhjelp avvikle sin årlige fasteaksjon. Den aksjonen, den betyr forskjell på liv og død for alle de mennesker utover jord som får hjelp. Den gir mennesker verden over tilgang på rent vann. Og rent vann, det er faktisk det beste immunforsvaret mot alle sykdommer, både virus og bakterier. Men i år så vil denne innsamlingen for første gang skje uten bøssebærere som går fra dør til dør. Og da blir utfordringen utvilsomt mye større, men samtidig ikke verre enn at vi alle får den samme sjansen til å gi, og gi så det monner. Det kan vi gjøre ved å bruke de hjelpemidlene som det kommer til å bli informert om, ved å vippse, og ved på mange måter å overføre de midlene som trengs. Og så håper jeg at dette blir vår liv i denne fastetiden og i den utfordrende tiden som vi er inne i, at vi deler av det vi har, både det daglige brød og ikke minst også livets brød. Kjærligheten. Først da får evangeliet mening. Først da har Jesu ord fått slippe til i vår liv. Og først da kan brødundret igjen skje her på jord, midt iblant oss. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var, er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen.
Da skal vi som forbønn tenne tre lys. Og det er konfirmantene Kurt og Jim og Jonathan som skal være med og tenne de. Og det første lyset, det tenner vi for håp. Herre, i dag er hverdagen vår snudd på hodet. Mange er engstelige og redde og frykter for det som kan komme. Hjelp oss alle så vi ikke mister motet, og vis oss hvordan vi også i dette kan ta godt vare på hverandre. Herre, vi ber spesielt for alle som er blitt syke av koronaviruset. Kom med din kraft og velsignelse, gi lindring og trøst, og vær nær hos familier og venner som står rundt. Vi legger alle våre syke og våre døde i dine hender. Du som er Herre på begge sider, hjelp oss å holde fast ved det håpet du har gitt oss. Det ber vi deg om, vår Gud og Far. Det andre lyset tenner vi for omsorg. Herre, bevar vår hjem og dem som står oss nær. Vi ber for barn og unge, for lærere i skole og barnehager, for alle som nå skal finne ut av en ny hverdag. Vi ber også for våre myndigheter, for samfunn og arbeidsplasser. Og så ber vi for alle helsearbeidere. Vis oss hvordan vi kan være til støtte for hverandre i det som skjer. Vi ber her også for alle som er alene, og som nå opplever ensomheten enda sterkere. Hjelp oss å huske på hverandre og finne gode måter å holde kontakt på. Og la oss snart få møte hverandre som før. Ta oss dag for dag inn i din omsorg. Det ber vi deg om, vår Gud og Far. Det tredje lyset tenner vi for fred og rettferdighet. Herre, vi ber for fred og for en mer rettferdig verden. Vi ber for alle som lever i frykt for morgendagen. Se til dem som bor i land der det er krig. Vær nær alle som lever på flukt. Og barn som må vokse opp i flyktningeleirer. Led nasjoner og folk som står mot hverandre til forhandlingsbordene. Og hjelp oss, så ikke vi blir skyld i strid og ufred. Herre, gi oss også et hjerte for dem som lider av mangel på mat og medisiner. Og hjelp oss til å bli flinkere til å dele av det de har, så alle kan få nok av det de trenger. Forbarm deg over alle mennesker. La ditt lys skinne i verdens mørke, og led oss på veien som fører til livet. Det ber vi deg om, vår Gud og Far. La oss be Herrens bønn. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Når jeg ser tunge skyer, til det har slått, kan jeg gjøre noe?
Da tar vi imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Thank you.
For 200 kroner kan du gi et menneske rent vann resten av livet. Vips til 24 26.